evig. I Vardø har det bodd folk i 1000 år. Til alle tider har de rike naturressursene i ytre Varangerfjord skapt livsgrunnlag for folk. Vardø er Norges nordøstligste by, og den eneste i arktisk klimasone. I et kaldt og værhardt klima, midt i spektakulær arktisk natur, møter du åpenhjertige og rause mennesker. Vardø er kjent for sine festivaler, gatekunst, snøballkriger og vinterstormer, fugleliv og fiskeri. Om sommeren går sola aldri ned, og om vinteren ser vi ofte nordlyset. Vardø er kontraster, hvor alt fra matopplevelser, kulturopplevelser eller storslåtte naturopplevelser venter deg. I Vardø sier vi at vi eier tida vår. Med korte avstander ligger mange av våre naturopplevelser og kulturtilbud i umiddelbar nærhet. Vi har et av landets rimeligste barnehagetilbud og Norges eneste sjømatlinje for videregående skole. Et besøk til ytterkanten av Norge er også lettere tilgjengelig enn du tror. Kun 5 minutter unna Vardø by, hvor daglig fly fra Svartnes lufthavn, i tillegg til hurtigruta og bussforbindelser. Varanger er kjent som en av de råeste fugledestinasjonene i verden, og Vardø er et høydepunkt i Varanger. Det er mer enn 200 fuglearter registrert her, og Hornøya, det fantastiske fuglefjellet et steinkast unna Vardø, er hjemme til mer enn 100 000 sjøfugler.